Skulle nesten tro at den brusen der stod i kjøleskapet tilegnet bare meg. Ok, så en god del av dere lurer sikkert på hva er det egentlig som skjer på kanalen min nå, og det skal jeg fortelle. Hvorfor i alle øynene har jeg fortsatt dere tråden fra merkelappen på ryggen? Men først så vil jeg bare si god sommerferie til absolutt alle sammen. I familien min så har det på en måte blitt en sånn tradisjon hvor vi drar til Spania de første to ukene av sommerferien. Så det vil da si at jeg blir da vekk fra YouTube, noe som jeg selvfølgelig ikke har lyst til. Og som da gjør det mye mer vanskelig for meg til å laste opp videoer. Men jeg har noe som jeg synes absolutt alle sammen skal gjøre, og jeg anbefaler også å gjøre det, for det er utrolig morsomt. Så først og fremst, ta og legg meg til på Snapchat. Jeg er utrolig aktiv når jeg er i Spania på Snapchat, så ta og pause videoen når den Snapchat-barkoden kommer opp. Men ikke minst med det, ta også og følg Facebook-siden min, for det er der det skjer utrolig morsomme ting, som for eksempel det her som jeg gjorde i fjor. Jeg ble med en liten deal her med livrom, men han alltid skal sitte venstre, alltid. Om han klarer å holde det, det er en annen sak. Så som dere sikkert så skal jeg selvfølgelig vlogge i Spania, og jeg bruker som regel å legge ut sånne små klipp da på Facebook-siden min, som dere må selvfølgelig følge. Og nå som vi er inne på det, så må dere selvfølgelig også huske å følge meg på Instagram. Det har jeg også sett veldig, veldig stor pris på, og det blir jeg utrolig glad for. Nei, åh, se her. Dette er en rose jeg fikk på avslutningen min i går. Men det er en ting jeg har veldig lyst til å vise dere før jeg da drar til Spania, og da må vi en tur på rommet mitt før jeg gjør det. Så som dere skitser her, så ser dere timeplanen min på hvordan den er. Så her ser dere da på hva som kommer ut, på hvilken dag, og hva som har skjedd, og at jeg filmet og redigert, statusen om den lastet opp eller ikke, og det her er det jeg filmet. Og det som jeg gjør nå er da hva skjer. Så da kan jeg bare trykke på filmer der, sånn, og markere den i grønt. For nå har jeg filmet den, og her har jeg da å redigere, selvfølgelig. Så nok en gang så vil jeg si god sommerferie til absolutt alle sammen. Jeg håper dere får en riktig flott sommerferie. Jeg skal kanskje også være sommervikar på FlippKlipp sin YouTube-kanal, som da drives av NRK. Jeg håper virkelig jeg får jobben der, for da skal jeg gjøre mitt beste for å produsere utrolig morsomt innhold. Og vær med og hjelpe meg på å få den jobben, for det har i alle fall vært superkult. Så som dere sikkert forstår, så tar jeg nå sommerferie. Jeg har gått til Spania i to uker, og så sees vi selvfølgelig etter der. Jeg kjente å være aktiv på alle mine sosiale medier, Instagram, Snapchat og Facebook. Husk å følge meg på Instagram. Husk å like meg på Facebook, der kommer ut korte, morsomme videoer. Husk det, og husk å legge meg til på Snapchat, så sees vi der. Jeg svarer på absolutt alle spørsmål som er relevant til kanalen min. Så da håper jeg dere likte videoen, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å kommentere, så gjerne å abonner, så får du ha en fantastisk fin dag. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.